Ja, nå har du kjeft. Lier mentalsykehus. Lier mentalsykehus ble grunnlagt i 1926 og befinner seg i Buskerud. Sykehuset ble bygd på grunn av det var lang tradisjon for å ta vare på psykiatriske pasienter ved private institusjoner. På sykehuset utførte de eksperimenter mot pasienter og rett og slett torturerte menneskene fordi man trodde det ville føre til noe bra. Bygget ble nedlagt i 1985 og ble forlatt som det stod. Folk mener en dag i dag at det går sjeler igjen på dette sykehuset. Flere folk har rapportert haugevis av unaturlige hendelser. I natt så skal vi stenge oss selv inn i dette bygget for å se om alt stemmer. Vi starter nå klokka 8 på kvelden og får dra ut klokka 10 på morgenen. 14 timer. Ok, vi er nå på vei til å gå inn. Reglene her er at vi ikke har lov til å forlate dette bygget her. Før i morgen klokka 10. Før i morgen klokka 10. Så let's go. Ok, Svein. Første tanke. Dette har gått til helvete. Ja. Ok, jeg tror vi har funnet spottet vårt. Ja. Vi må bare rydde litt. Vi må få klære av litt ting. Vi skal ta den bra. Sånn, tenker vi. Ja. Har du noen kosmater? Jeg tror ikke det er noen trash. Du kan ta begge den bak, da. Ja. Kom, så klipp en! Skal vi stikke opp? Ok. Oh, what? Hæ? Hva gjør du om du går på do? Det er her inne. Jeg må pisse opp den nydelige bøtta der. Hvis vi går på do. Hæ? Du må gå først og lyse. Hey. Det er flere folk her. Ja. Skjer det? Åh, jeg tror det. Du bare... Det er skratt, altså, jeg tror det var du. Ja, hva skjer? Nei, vi er med noen lenger. Hæ? Vi har fått med noen lenger. Nei, har dere vært der lenger? Ja, vi har vært der en stund. Dere, imens jeg og Sebbe var inne, mens Henning var ute, så får jeg disse meldingene her, og Henning. Aha, det politiet var her, men heldigvis gikk det ikke hit. Skal det legges? Takk. Så politiet kom? Så, ja, politiet kom, men de kom ikke hit. Så vi var heldige. Ja. Sjukt, ass. Jeg tror de har dratt. Jeg tror de har dratt, men vi ser hva resten av dagen blir. You're not afraid of the dark, are you? Don't be afraid. Come with me. I will show you where I play hide and seek. Do you want to play hide and seek? You hide, and I'll find you. You're going to die in there. Don't say I didn't warn you. I know things no one knows. You're going to die. Help me. I'm begging you. Can you help me? Sitter noen folk i kanten, eller et eller annet.
står ved siden der. Hvorfor skal du se på sånn? Hvorfor skal du se på sånn? Siden at dette bygget skal rives. Hvis det ikke er Henning, hvis det ikke er Henning. Vi hørte nettopp et svært, svært bang. Det hørte dere sikkert på kamera, og jeg er helt, helt sikker at dere hørte det på kamera. Og det var høyt, og Henning ser ikke ut som han kommer. Akkurat nå. Så hvem andre kan det være? Vi hører ingen stemmer. De to som er hverandre ville snakket sammen. Hørte du? Nei. Hør da. What the fuck? Der hørte du igjen. Nå hørte du igjen. Bare ligget og chillet og sett på YouTube. Se. This is our crib. Det som er så sjukt dettis, er at det er masse folk her. Og så kommer de inn hit, og så skvetter det skikkelig på grunn av vi sitter der, vet du. Ha da. Som vi ikke har sagt det, så har vi altså en Henning Myte, så gå og sjekk ut han på min kanal. Se til her. Det er en lang, lang gang. Ja. 0-0-0. Vi har vært der i litt over 4 timer. Ja, for faen. Hørte du det? Det var et jenteskrik. Ja, det var et jenteskrik. Jeg vet, enten var det de som var skremt. Men Henning må si hei da. Hei. Jeg prøver å lage clickbait content her. Ja, kom igjen. Det må klippe til. Ok, vet du. Jeg tror det er clickbait. Kamera. Vent da. Klokka er... Se. Real time på nettsiden. 22.30. Ok. Så vi har altså vært her i litt over 5 timer. Jep. Og vi går til å være her helt til morgen. Og så tenker vi å gå og utforske rundt i 3-tiden. Så vi sitter egentlig bare og fortsetter å chille. Hva faen skjer, Henning? Vi har besøk. Vi bråker skikkelig. La oss se. Uff. Det! Jeg er ikke redd, men samtidig er jeg redd for at vi har hørt så mye lyder. Vi går ut litt da, for litt luft. Nei, har vi lov til å gå ut? Ja, vi har lov til å gå utenfor. Ok, vi er ute, men vi er fremdeles på området, men vi skal liksom ikke forlate området da. Vi skal bare... Skikkelig paranoia, det. Vi greide det, faen meg. Vi greide det. Vi greide det, faen meg. Nå er det morgen, men... Hva er ståk, ass? Men vi er egentlig ikke helt ferdig enda, da.
Høy. Oi. Ja, jeg vet. Åh, det gøy å stikke på møte etterpå. Har vi 5 timer igjen? Ja. Jeg er for halvveis da. Ja, vi har halvveis. Nei, over 2/3. Klart er det 9 timer. Nei, vi kommer til å utforske en del nå, vi kommer liksom til å stoppe og chille underveis. Har vi vært her i 9 timer? Mm. Åh, fy faen. Det er liksom 9 timer. Synes ikke det er opp? Jeg har aldri vært i 3. etasje. Har du aldri? Jeg har aldri vært i 3. etasje. Det ble et første gang nå. Før det rives. Det er trist nyhet. Det er langt inn. Er det litt drakk? Nei, ikke heller. Det var for trangt. Vent da. Åh, fy faen. Ikke det sånn her da? Ja. Jeg har egentlig timelessfunksjon på kameraet. Ja, du har det. Null, ni, 59, 10, 0, 3. Vi har nå vært her i det huset her i 14 timer, gutta. 14 timer har vært her inne. Nå. Gutta? Gutta? Ja. Sov. Det. Jeg drømte at vi var i Lime mentalsykehus. Hæ? Nei, jeg drømte at vi var i Lime mentalsykehus. Prøvde å overnatte Lime mentalsykehus. Skjedde masse rart. Politi kom og alt. Kødder du? Nei, jeg kødder ikke. Det var jævlig. Hva? Ja, samme drømmen. Vi tre var på Lime mentalsykehus. Vi går i kjelleren. Ja, i kjelleren. Jeg var med politiet. Var ikke min drøm. Men så jeg fikk meldinger om politiet. Var på vei og sånt. Ja, jeg sendte deg melding om politiet. Jeg så politiet når jeg... Hva faen, gutta? Vet du hvor sjukt det er? Det er som det er ekte, jo. Vi redigerte jo vloggen din, og så plutselig så sovna vi fordi at det var så sent. Faen. Nei, men Henning, hva var det du skrev til meg i meldingen? For at du maste deg. Jeg husker jo at du sendte meg meldingen, men hva var det du sa? Ok, så jeg gikk tur med venninna mi for at hun skulle hjem. Ja. Og så gikk jeg opp igjen, og så så jeg politibilen kjøre. Så jeg sendte masse meldinger til dere, sånn ettårsmeldinger, sånn der politiet kom dere ut, kjapt dere, svar. Hvor sendte du det? Rundt 9-tiden. Og hvor? Hvilken nettside? Facebook. Facebook? Messenger? Da, 2 sek. Da. Gutta? Holy fucking shit. Onsdag, 20.6. Vet du hvor sjukt det er? Du, slå meg. Gi meg ikke to, da! Hei, gutta, slutt! Hvorfor slåss vi? Slutt, ok? Vet du hva vi heter på opprønt? Hva? Hvorfor slåss vi? Da blir jeg vært på livet og talsyke som deg. Men hvorfor kan vi ikke huske det? Hvorfor har det vært en drøm? Jeg vet ikke. Du? Først hvis du ser vloggen min, så finner noen ut av det. Ok, folkens. Vi har vært på livet, men det var ikke sånn at legg inn en like for dette her, det kan vi greie. Vi reiser 1000 likes. Vi reiser bare 1000 likes. Sykt. Så steker vi til et nytt søkt. Sjekk ut Henning, så snakkes vi i neste video. Ha det bra. Peace out.